Nei, jeg føler at det her er typen pris som kommer til å ende opp i skolebøkene i kunsthistorie. Ok, vi holder på med en mosaikkpris som kommer til å veie nesten 360 kilo. Men vi har delt opp i tre deler, så du skal gå ned og få den litt til Trondheim. Det er en collab med meg, Julius, og Felix også jobber på Her i livet. Jo, jo, jo! Så vi kjører italienske fryser. Så det er en stor, superdramatisk scenario som skjer her, da. Da er myggasjormen bare slangen som kommer ut fra borden rundt der. Så har du en del sånne geometriske mønstre og øyer og sånt som Julius digger å gjøre. Så er det selvfølgelig vildkatta som har blitt skjelett her nede. Så er det huskatta der borte. Fotteplanten. Vi lurte på om hele prisen bare skal hette ferdig. Ferdig. For det blir aldri ferdig. Det her krever en enorm teknikk, det gjør det. Vi har ikke sjampis, men vi må jo ferdig. Ok, nå nærmer vi oss at siste bit er ferdig. Det er siste biten, ok? Håper jeg den passer, Julius. Ok, ok. Nå drar jeg hjem. Nå er jeg ferdig. Hva faen, det var trykket det der? Det er jo et samarbeid, det er et legendarisk samarbeid. Det er Nico, det er meg. Vi har jobbet på Mosaic nå, 2 uker. Alt for mange 100 timer. Blandede følelser, veldig sliten, veldig glad. Vi får se. Cirka en uke før vi skal skippe av gårde all kunsten til Trondheim, men plutselig gikk vi tom for Barbie-figurer. Vi pleier å alltid kjøpe litt sånn gamle kasser brukt på Finn.no, men nå må vi bare ty til leketøysbutikken. Det er litt komisk at i Barbie-verdena så er det kun rullestolken som kan bevege seg i alle leddene. Da kan du lage en syke scenario. Det koster en litt på topp. Nei, jeg tenker vi skal stille det ut på senter på Kuk. Så det må jo være litt drøy topplegg. Pluss at han er Kille Olsen som har startet i kunstsenteret Kuk. Han er jo homofil. Så vi må ta ære han da, med å lage 2 menn i hvert fall, som koser seg. Nå blander vi opp fugemasse. Nå skal tette alle disse sprekkene imellom, helt hvit, så alle fargene kommer til å poppe litt. Så håper vi har nok. Kommer også til å hjelpe alt med å bare sitte ordentlig fast. Gjør det en helhet. Legg til litt vekt også. Det skal vi. Felix, forklare YouTube hva som skjer. Ok, nå vasker vi raskt over for å prøve å få av fugemassen. For å få frem fargen igjen, så at skillene mellom alle fargene blir klare. Oh, yeah. It's a wrap. Så nå er det bare å fylle opp med kunst på Credo, som er det ene utstillingsstedet, og det kommer til å bli dritbra. Så Hege prøver å bære en mosaikkpris på 50 kilo der borte.
Jeg trenger hjelp. Det skal du få. Det var litt tyngre enn jeg hadde trodd. Hårde med deg nå. Jeg er ferdig. Hva er det? Nei, det er masse mer. Masse mer. Hvor mye er det bære nå? I kroner? Nei, det må jo. Inn her så bærer vi vel kanskje 2 mil eller noe sånt. Hugo satt meg sånn, for å ta dette stedet og ta hele rommet, så må du lage noen svære greier. Så, nå ser jeg at du lager for mye og for stort. Men det blir bra det. Noen pieces litt høyt oppe her også. Vi har ikke noe lift eller noe, vi har bare en stige, men det får gå. Let's go! Jeg har de beste hjelperne i Norge. Felix og Niklas. Det er jo kalde graffiti på bildet, og så er det graffiti på bildet. Du må ikke slippe det før man kjenner at det holder oss. Det blir vanskelig. Synes du det var sånn, skal jeg? Å, shit. Ferdig. Siste bilde. Bra jobba, Felix. Vi må hjem og ta en dusj sammen, eller? Bra jobba, Felix. Veldig bra jobba. Bra jobba, Levi. Hei. Helt greit jobba, Levi. Nei, vet du hvorfor Levi var så jævlig kjapp når han drev med proffsvømming? Fordi han hadde ikke noe vannmotstand i forhold til noen av de andre guttene. Du driver og sier at du kommer til å slå meg, da. Ja, det er svømmebasseng. Hele kulturen av det jeg har gjort. Nei, det er det for kjøpmannskapet om kun. A.k.a. kuk. Så skal jeg rigge opp et lite lysshow. Det er en av Nord-Europas dyreste lysekroner. Tenk deg, nedover hele den veggen er Barbie-boksen, så blir det noen ekstra, så kan vi ta noen ut. Ok, den lampa her er en liten sånn homage til Marcel Duchamp, som var kjent som den første installasjonskunstneren. Etter hvert som ble kalt ready-made, det er at det er et ferdig objekt som finnes. Smasher det på en pedestal, tar det i en annen kontekst og sier at det er kunst. Og det er litt ærlig at du tar bare en støkk gammel bensintank og en... Det er haze fluid kanna, og det er den gamle race fuel tanken til cross der, og så noen gamle epoxy tanker og sånn. Og så bare fordi det henger i taket og sier at det er en lysekrone, så er det plutselig kunst da. Så det er en liten homage, derfor heter lampa Duchamp 2022. Men egentlig burde den hete verdens vakreste lampe. Jeg er ferdig. It's a wrap, Felix. Og glem det. Jævlig bra. Det er California takeover.